hvis vi ikke samtidig tror at mennesket er i stand til å tenke nøye gjennom disse valgene igjen, for det jeg sa om dannelse. Debatten vi nå har om aktiv dødshjelp igjen, kan være en illustrasjon på det uten at jeg skal bruke så sterke ord som ondskap. Men hvis man tenker litt inn i hva slags debatt det egentlig er, hva slags press man setter på mennesket, til syvende at det er bare et frihetsargument, du må da få lov til å gjøre med livet ditt nøyaktig hva du vil, så setter man det i en større kontekst og ser man at dette er et uhyre vanskelig spørsmål, hvor liberalismen på mange måter kan sies å nå en grense. Punkt 2, en kritikk som har vært rettet mot mange liberalere, inkludert Rawls, er at liberalismen har en mangel på forståelse for konteksten mennesket lever i. Det trekker liksom mennesket ut av den faktiske virkelighet, og setter det inn i en slags abstrakt, original posisjon, eller hva det måtte kalles, eller opprinnelig posisjon, som er den beste norske oversettelsen. Alan Bloom tror jeg beskrev det slik i en kritikk av Rawls, at det er som om noen bruker veldig mye på tid på å beskrive 6. og 7. etasje i et hus, men ikke er opptatt i det hele tatt av de andre etasjene og av grunnmuren. Jeg vet ikke om jeg er enig i kritikken, men det er en som ofte fremmes. Punkt 3. Faren for den kollektive uforstand, hvor veldig mange av de enkeltvalg som tas, og som til tilsynelatende er legitime frihetsvalg, fordi de ikke direkte går ut over andre, men at summen av dem er en kollektiv uforstand, som gjør at når det er frokostmøte i Civita om 50 år, men det må tas litt høyere opp et sted rundt Stensparken, fordi her nede er det vått. Og jeg er ikke blant dem som ønsker å komme med et eller annet sånt ekstremt skremselscenario om klimaendringene, men enigheten blant fremtredende forskere er så stor at jeg tror vi i hvert fall vi må ta det på alvor. Da kan det jo være at frokostmøtet i Civita heter «Er dette noe som liberalismen skulle tenkt mer på et tidligere tidspunkt?» Og så til slutt, oppløsningen av kvalitets- og kulturbegreper. Jeg har allerede antydet problemstillingen. Den er ekstremt vanskelig, for hvem er det som skal si at opera er noe bedre enn proffboksing? Og samtidig så er det jo en frykt for nettopp at vi mister noe av det som har vært med på å bygge opp nettopp den liberale kulturen. Helt til slutt, hvis dette møtet hadde vært her inne for 20 år siden, så ville det vært tett med røyk i dette rommet. Og de som regnet seg selv som liberalere ville ment at en som kom og foreslo at man skulle forby dette, ville vært den mest antiliberale av alle. Nå kan de få lov til å lese denne utmerkede nye antologi, og lese for eksempel John Stuart Mill, og si at røykeloven er et godt liberalt tiltak. Takk. Tusen takk. Katrine Moss, vær så god. Gratulerer Lars Svendsen og oversetterne med vel utført arbeid. Lars har inkludert en rekke interessante tekster som definitivt viser en del av bredden i den liberale tanketradisjonen, og som ikke tidligere er oversatt til norsk. Oversettelsene synes å holde godt mål, og introduksjonstekstene som Lars har skrevet til de ulike tenkerne er korte, men ofte svært instruktive. For egen del så må jeg også si at samlingen inneholder tekster av tenkere som jeg selv ikke akkurat har forlest meg på, som Ludwig von Mises og Wilhelm Røkke. I denne forstand så har det vært lærerikt å lese denne boken også for meg. Lars skriver i sitt meget korte forord at mange betydelige tenkere ikke har fått plass i boken. Slik må det nødvendigvis bli. Spørsmålet er om det er et mønster i hvilke tenkere som er utelatt, og det mener jeg nok at det er. Om man sammenligner med en del andre innføringsbøker, håndbøker, tekstsamlinger om liberalismen, så er den venstre liberale tradisjonen, såkalt egalitærliberalismen, underrepresentert, etter min oppfatning, i forhold til dens betydning i akademisk og politisk-ideologisk debatt. Ikke minst i den samtidige pågående liberalismedebatten, der Lars sier i foråret at han erklært vil ha fokus. Jeg vil gå så langt som hevde at i hvert fall i dagens akademiske debatt om liberalismen er et venstre-liberalt hegemoni, like det eller ei. Og det tilsløres i denne boken, dels gjennom utvalget av tenkere, dels gjennom hvilke tekster som er valgt ut av de venstre-liberale tenkerne som er representert. Jeg skal forsøke å utdype og konkretisere dette litt, men la meg først understreke at jeg i og for seg synes dette er helt greit, at boken har en politisk-ideologisk signatur. Det jeg synes er litt mindre greit, er at Lars ikke forteller oss, at Lars forteller oss litt tydeligere at den har det.
Hvem sikter jeg til i denne sammenheng som venstreliberale? Jeg sikter for eksempel til dem som mener at omfattende økonomisk omfordeling av inntekt, men også av kapital og eiendom, er nødvendig for å sikre det liberale prinsippet om like muligheter. Jeg kunne nevne Brian Berry, professor i Columbia, en av vår tids sentrale liberalismefortolkere. Les hans bok Why Social Justice Matters. Jeg kunne nevne John Römer ved Yale. Les hans Equality of Opportunity. Jeg kunne nevne Jeremy Waldron, Thomas Nagel, Joshua Cohen, Richard Arnason og andre i det samme landskapet. Ingen av dem er med i Lars bok. Den som ligger nærmest av dem Lars har inkludert, er kanskje John Rawls, 1900-tallets mest betydningsfulle politiske filosof, som jo har hevdet at hans rettferdighetsprinsipper vil kunne la seg realisere innenfor to regimetyper, nemlig et demokrati av eiendomsbesittere eller en liberaldemokratisk sosialisme, mens han avviser statssosialisme, men også laissez-faire-kapitalisme og velferdsstatskapitalisme. Teksten Lars har vakt ut av Rawls er imidlertid en tekst fra 1963 som Friedrich Hayek skal ha vært svært begeistret for. I og for seg er det ingenting i vei med denne teksten her, men det er litt symptomatisk for denne samlingen. Litt for mye har det blitt sånn, synes jeg, at liberalisme blir lik de synspunkter man måtte forfekte i Civita, og all respekt for Civitas arbeid og Lars arbeid og den seriøsitet som legges ned. Men dette er virkelig ikke hele bildet. La meg nevne et annet eksempel. Fra Civita-hold så har jeg gang på gang sett det satt likhetstegn mellom det å være liberal og det å være mot kvotering. Kvotering er noe kun sosialdemokrater og statsfeminister er for. Dette er rett og slett ikke riktig. Vår tids kanskje mest innflytelsesrike liberale rettsfilosof Ronald Dworkin har utviklet noe i nærheten av berømt liberalt forsvar for affirmative action, som har hatt stor betydning, ikke minst i USA. Man kan være enig eller uenig med Dworkin, men man kan ikke som liberale bare late som han og hans kvoteringsforsvar ikke finnes. Der ute i den store verden har mange liberale heller ikke det, heller ikke det anstrengte forholdet til den sosialistiske tanketradisjonen som Lars åpenbart har. Lars har tidligere uttalt at liberalisme og sosialisme er som ansjos i vaniljesaus, tror jeg han sa. Ja, det er klart. I utgangspunktet kan det kanskje virke som om liberalisme og sosialisme trekker i litt ulike retninger, kanskje litt som liberalisme og konservatisme. Men innenfor politisk filosofi har mange forsøkt å tenke sammen innsikter fra de to tradisjonene. Jeg har nevnt noen navn i denne sammenheng. Igjen, man kan jo gjerne være uenig med disse tenkerne, men det er, de er ikke perifere, de er ikke sære, de er aktede og til dels sterkt toneangivende innenfor politisk filosofisk debatt internasjonalt. Les nå dessuten Rawls forelesning om hva han har lært av Marx. Les Martha Nussbaums forsvar av det aristotelisk-marxistiske selvrealiseringsideal. Når Lars nå har satt seg for å lære oss ignorante her i Norge om hva liberalisme er, så skulle jeg ønske at han også kunne ha formidlet dette, at noen, men langt fra alle liberalere, har sosialistene som sin hovedfiende. Det finnes altså liberalere på venstresiden. Det må ikke forstås dit hen at alle skikkelser på venstresiden som i uforpliktende og løse vendinger hevder å være liberale, nødvendigvis er liberale, og man med liberal sikter til liberalisme som en spesifikk tanketradisjon. For det å være liberal i denne forstand krever jo at man faktisk stiller seg bak de sentrale resonemangene i denne tradisjonen, og ikke bare at man løselig synes det høres fint ut med frihet og toleranse og sånn. Hvilke nå disse resonemangene måtte være? Liberalismen er en tanketradisjon som går på tvers av venstre- og høyreaksen i politikken. Folk til høyre i politikken er ikke nødvendigvis liberale, de kan først og fremst være konservative eller populister. Tilsvarende er det på venstresiden. Der finnes høyst illiberale elementer, men det finnes altså også liberalere. Det finnes liberalere i SV, og det finnes liberalere i Høyre. Og disse er jo åpenbart uenige i mye politisk. Hva om noe har de egentlig til felles? Hva om noe er det sentrale fellesgodt i liberalismen? Og her synes jeg Lars var inne på veldig mye viktig i innledningen sin. Han skriver så veldig mye om det i boken, der skriver han at liberalisme betyr som uforskjellig, og at det er notorisk vanskelig å definere. Men som han antyder her, så tror jeg at du ikke er liberaler hvis du